ikke så aller verst ut, jeg, altså. Jesus, han sa jo det at du skal elske din neste som deg selv. Og da har han jo samtidig sagt at hvis du skal klare å elske noen andre, så må du elske deg selv først. Men hva er det egentlig å elske seg selv? Er det å digge seg selv? Tror ikke det var det Jesus mente med å elske seg selv. Problemet nå for tiden er jo at mange unge mennesker, og barn også, ser på seg selv i speilet, og så liker de ikke det, selv om de liker seg ikke selv. Og da er det jo vanskelig å elske seg selv, man ikke liker seg selv. Og det kan jo være fordi at alle forbildene våre er helt umulige å nå opp til. De er så tynne, de er så vakre, de er så sterke, de er så flotte, de er så populære. Og så tenker vi kanskje ikke over at de er fiksa og triksa litt med. Så begynner vi å tro på løgnene, og så misliker vi oss selv. Jeg traff for eksempel noen ungdommer en gang. De spilte volleyball på en sandvolleyballbane, og så skulle jeg bort og ta bilder av dem. Og de så jeg kom der med kamera, sant? Og så sluttet de å spille, og så plutselig så bare, «Nei, vent, ikke ta bildet nå! Vi må pause!» Så sto de litt sånn, «Nå kan du ta det!» Og så tok jeg bildet, og så kom de bort for å se på det etterpå, om det var bra nok. Jeg skulle liksom ha dem in action mens de spilte volleyball, da. Det er jo til og med sånn at dokker som det er ment at små jenter skal bruke, er sminket skikkelig sånn sexy rundt øya. Jeg så en dame på YouTube som hadde gjort noe med de dokkene. Det der likte jeg. Dere som barn skal få lov til å se ut som barn og være barn, og ikke bli presset til å bli ungdommer og voksne. Og så traff jeg en nydelig liten jente en gang. Hun kom bort til meg og spurte hun, «Syns du jeg vakker?» Og det syns jeg, så sa jeg, «Ja, du vakker», sa jeg. Men så så hun trist ut, og så sa hun, «Det syns ikke jeg». Så ble jeg rasende! Ikke på den flotte, nydelige jenta, men jeg ble rasende! Det er ikke så ofte jeg sier dette her, men Jesus han sa, «Djevelen, han kommet for å stjæle og ødelegge». Det var akkurat han jeg ble rasende på. Hvem er det som har sagt deg at ikke du er pen nok og god nok? Jo, det er han. Det er hans plan. Det er en djevelsk plan. At barn og ungdommer nå for tiden ikke føler at de er bra nok, god nok, pen nok, selv om de er det i massevis. Bibelen snakker jo sant imot denne løgnen, og sier at Gud har skapt deg, og at han er fornøyd med deg. At til og med er skapt i hans bilde, du ligner på han. Så for at du skal begynne å like deg selv, så må du begynne å tenke på de tankene som kommer fra Gud, som kommer fra Bibelen, som forteller sannheten om deg. Og da må du rett og slett bli venn med deg selv. Det å like seg selv og elske seg selv, det er jo å bli venn med seg selv, sånn som du behandler en venn. Sånn kan du behandle deg selv. Er du fornøyd, eller? Yes, det her var topp. Du er flink. Ja. Det var en fin speil du har der. Ja, vi ser på det. Ja. Den som elsker seg selv, må like seg selv. Det er tydelig at noen ønsker å bryte seg inn og ødelegge. Så det gjelder å holde vakt ved porten og ikke slippe inn løgnen. Men å sette grenser for seg selv, og ta vare på seg selv, og ta vare på verdiene så ikke noe går tapt. Jeg husker for eksempel en gang når jeg gikk på barneskolen, så var det en gutt i klassen min som hadde funnet noen veldig spennende bilder i skauen. Bilder av nakne damer. Og så spurte han meg om ikke vi kunne ha det som en hemmelig klubb, og så spare på sånne bilder. Og jeg sa jo, jeg vil gjerne det. Så jeg tok og lokket opp porten min og slapp disse tingene inn. Og så kjente jeg samtidig at, nei, det her er ikke riktig, disse her nakne damene, de skal få lov til å være nakne, jeg behøver ikke se på dem. Og så ble jeg liksom dratt hit og dit, så kjente jeg at jeg hadde sluppet inn noe jeg ikke skulle. Så var det en dag, så tok jeg hele samlingen min, jeg hadde en skoeske under senga, så mamma ikke skulle finne det på rommet mitt. Så tok jeg hele skoesken med meg, ned til søppelkassa, så kastet jeg alt sammen, og lokket døra til det. Åh, da kjente jeg, det var deilig. Da hadde jeg tatt vare på meg selv.
Så før når jeg var guttunge, så kunne vi altså samle på sånne hemmelige, ulovlige bilder. Mens nå, dere, så kan vi bli presset til å tro at vi må ta sånne bilder av oss selv og sende på telefonen til noen. Ikke gjør det. Aldri. Det er ikke å ta vare på seg selv. Når vi er barn og når vi er ungdommer, så har vi jo foreldre som passer på å lokke opp og lokke igjen grinna vår. For eksempel har du opplevd det at mamma sier, ikke mer data nå. Eller ikke godteri nå, det er ikke lørdag nå. Eller kom inn, nå er klokka 7. Og når mor og far sier sånn, kjenner du da, de elsker meg. Ja, men det er faktisk det de gjør. Det er derfor de lukker opp og lukker igjen grinna. Fordi de elsker deg. De tar vare på deg. Og følg nøye med på hva de driver med. For snart så er det du som skal lukke opp og igjen grinna. Snart så er det du som bestemmer alt. Du er sjefen på din egen skute. Så kan du lukke opp for ting som er bra og si ja, velkommen inn. Og så kan du lukke for det som ikke er bra og si nei. Da setter du grenser for deg selv. Da tar du vare på deg selv. Da elsker du deg selv. Vi hører jo ofte det, at Jesus tilgir oss det gærne vi gjør, og at Gud tilgir oss det gærne vi gjør. Men noen ganger så er det sånn med oss at ja, vi vet det, men allikevel så går vi med dårlig samvittighet og skammer oss. For eksempel når jeg hadde samlet på de bildene som jeg fortalte om, og jeg kastet dem jo, og jeg ba Gud om tilgivelse, så skammet jeg meg allikevel etterpå det, og gikk rundt med dårlig samvittighet. Jeg klarte ikke tilgi meg selv. Og du har kanskje hørt om et par andre også, som skammet seg en del, Eva og Adam i paradis. Når de gikk der og var helt nakne, så gikk de og skammet seg. De gjemte seg for Gud og skammet seg for at de hadde gjort gærne ting og for at de var nakne. Og hva gjorde Gud da? Jo, han tok et dyr som aldri hadde gjort noe gærent. Og så lagde han klær av skinnet. Så var det de første skinnklærne. Og så tok Adam og Eva på seg klærne. Og da var de jo ikke nakne lenger. Så da skammet de seg ikke lenger. Men det var bare et lite bilde på at Jesus, som aldri hadde gjort noe gærent selv, han var ikke skyldig i noen ting. Han skulle dø. Han var som det dyret som ble slaktet. Og nå, etter at Jesus er død, så kan vi ta på oss Jesus på en måte. Vi kan kle på oss Jesus. Så han skjuler og tar bort det vi skammer oss over. Så når Jesus har tilgitt oss, og Gud har tilgitt oss, da kan også vi tilgi oss selv og komme videre i livet. Den som elsker seg selv, må like seg selv og bli venn med seg selv. Og den som elsker seg selv, må sette grenser for seg selv. Og den som elsker seg selv, å kunne tilgi seg selv. Da er det lettere å elske andre. Jesus sier, elsk din neste som deg selv. Matteus 22, 39. Spurte jeg, hvem er det som har sagt deg dette da? Nei, jeg visste ikke, nei. Men hva er det egentlig å elske seg selv? Er det å digge seg selv? Nei, seg selv. Så jeg ble rasende og tenkte, ja, kanskje det holder? Det der likte jeg. Det der likte jeg. Og det var han jeg var rasende på. Han stjerner og ødelegger, han tar bort barn og, ja. Morsom lyd. Og da jeg hørte det her. Nei. Det begynner litt roligere.